og velkommen tilbake. Det 18. desember og på tide med kapittel 18 av Snesøstra. Jeg svømte, kråla frem og tilbake i bassenget, frem og tilbake. Jeg var bare over vann for å trekke pusten og ellers under, hvor jeg kjente vannet strømme mot ansiktet når jeg bevegde meg. Det her var det eneste stedet jeg kunne være, tenkte jeg og sparket ifra. Det eneste, for hjemme var det fremdeles like trist, og skolen hadde feriestengt. Og til Jon turte jeg ikke å gå sånn som jeg hadde oppført meg. Vi var vist ikke venner lenger, trodde jeg nok. En julegave fra eller til ville nok ikke hjelpe på det. Det eneste stedet jeg hadde hatt å gå til den siste tida var Villakvisten, som ikke egentlig fantes. Og den eneste vennen jeg hadde hatt var Hedvig, som ikke fantes hun heller. For hun var... Jeg måtte liksom ta mot til meg for å klare å tenke tanken. At Hedvig, min eneste venn, var et spøkelse. Det skulle jo ikke gå an. Noe sånt skulle være helt umulig. Både at Villakvisten kunne stå der og være som fantastisk sted, med varme i rommene og julepynt i hver krok, for deretter å bare være en haug med spindelvev og støv. Og at Hedvig hadde kunne være sammen med meg som et helt levende menneske, med latter og fregner på nesa når hun egentlig var begravd for 50 år siden. Nei, noe sånt kunne ikke gå an. Og likevel så hadde det skjedd. Alt sammen. Villakvisten og Hedvig hadde vært like virkelig som meg. Huset var det varmeste og koseligste stedet jeg noensinne hadde vært. Hedvig det mest levende mennesket jeg noensinne hadde truffet. Jeg savnet henne så det gjorde ondt. Hva ville hun ha sagt til det her, tenkte jeg. Hva ville hun ha tenkt om et spøkelseshus og et sprell levende spøkelse? Hun ville sikkert ha smilt så bredt man kunne se mellomrommet mellom fortennene og rynket litt på nesa med alle fregnene. Og så ville hun sagt, jo, nå visste jeg det, vidunderlig ville hun sagt. Det vel det vidunderligste at noe sånt kunne skje, selv om det egentlig ikke går an, for det finnes mer mellom himmel og jord enn du og jeg kan forklare. Og det jo virkelig noe å glede seg over, det ikke? At verden fylt av uforklarlige, fantastiske ting som vi ikke forstår. Det jo det som gjør livet verdt å leve, Julian. Syns du ikke det? Det jo det som gjør livet spennende. Noe sånt ville hun helt sikkert sagt. Men hun var jo ikke her, og derfor kunne hun ikke si det, for hun var død og begravet på kirkegården akkurat som Juni. Og ettersom jeg svømte, så var det noen spørsmål som gikk gjennom hodet mitt igjen og igjen. Hvorfor hadde jeg truffet Hedvig? Hvorfor hadde hun stått der utenfor svømmehallen med nesa trykket mot vinduet og sett på meg? Skulle hun liksom kunne hjelpe meg med noe? Eller hun? Nei, det var ingen mening med det. Jeg hadde hatt noen fine dager. Ja, noen fantastiske dager. Og en liten stund hadde jeg trodd at ting faktisk skulle bli bedre. At det skulle bli ordentlig jul i år. Men Hedvig hadde dukket opp nesten sånn for å lure meg, for jula kom jo ikke til å bli bra. Ingenting kom til å bli bra. Jeg svømte helt til badevakta ba meg om å dra fordi han skulle stenge, så gikk jeg langsomt hjemover. Det var ikke så kaldt i dag. Noen steder smeltet sneen og ble til grått slaps i gatene. Jeg kjente at vannet trengte inn i vinterskoene. Sne var egentlig bare vann. Æsj. Jeg spiste knekkebrød til kvelds, alene på kjøkkenet. På bordet sto adventstaken, fremdeles med de 4 hvite lysene i. Ingen hadde skiftet til lilla eller tent lysene i dag heller. Det var ikke noe vits med adventstake. Det var ikke noe vits med jul i det hele tatt. Fort reiste jeg meg og tok de 4 lysene ut av stakene og kastet dem i søpla. I morgen var det lille julaften. Men det kunne like gjerne vært en novembermandag. Her var det i hvert fall ikke spor av hverken jul eller bursdag. Jeg hadde prøvd, men det hjalp ikke det fnugg så lenge ingen andre forsøkte. Jeg orket ikke mer tørre knekkebrød, kastet dem også i søpla og gikk til sengs uten å si natta til mamma og pappa. Så trist og sint og fortvilet hadde jeg ikke vært siden Juni døde. Og det her var på en måte enda verre, for nå fikk jeg ikke trøst engang. Jeg var for trist og sint og fortvilet til å snakke, for trist og sint og fortvilet til å gråte, og i hvert fall til å sove. Jeg lå bare helt stille i senga mi og kjente meg nesten lam. Men så, mens jeg lå sånn og tenkte at ingenting noensinne kom til å bli bra igjen, så hørte jeg at døra til rommet mitt gikk opp. Over tregulvet tasset små foter. Det knirket i en planke, så stanset de ved senga mi.
Jeg snudde meg, der sto Augusta, lillesøstera mi. Hei, hvisket hun. Hei, hvisket jeg. Får du ikke sove du heller, hvisket hun. Nei, hvisket jeg. Jeg tenker på jul, sa hun. Gjør du, sa jeg. At det ikke blir jul, sa hun, uten juni. Å, sa hun. Ja, jeg også. Kan jeg få ligge hos deg, sa Augusta. Ja, så klart. Augusta krøyp inn under dyna og tett inntil meg, akkurat slik jeg hadde pleid å krype inn til juni. Hun la seg med hodet rett under ansiktet mitt, sånn at det myke håret hennes kilte meg i nesa. Jeg snuste litt på henne. Hun lukta som hun pleide, såpe og melk og våte gummistøvler. Den beste lukta i verden. Jeg hørte hvordan pusten hennes gikk langsommere og langsommere til den endelig ble helt rolig og hun sov tungt. Og med armene rundt lillesøstera mi, og med håret hennes som kilte meg i nesa, så sovna endelig jeg også. Augusta sov like tungt da jeg våkna neste morgen. Det hadde rukket å bli lyst. Noen få solstråler lurte seg inn gjennom en sprekk i gardina og skinte på Augusta. Hun lagde noen små grønt, snudde litt på seg, men våkna ikke. Jeg ble liggende og se på henne. Hun så liksom enda mindre ut når hun sov. Forsiktig strakte jeg frem den ene armen og tok rundt henne. Jeg måtte passe på henne, tenkte hun. For hun hadde bare meg. I dag var det lille julaften, og hun hadde bare meg. Augusta var 5 år. Ingenting er viktigere enn jula når man er 5 år. At jeg hadde bursdag på julaften spilte ingen rolle. Men at det var jul, at Augusta skulle få feire jul, det betydde noe. Jeg lirket meg ut av dyna. Hun våkna så vidt og glippet meg igjen. Bare sov, sa jeg. Hvor skal du, spurte hun. Det er noe jeg må ordne. Hva da? Du må ikke spørre om sånt, for det er jo jul i morgen, og når det er julaften har man lov til å ha hemmeligheter. Julaften, sa Augusta. Hun så plutselig helt våken ut. Julaften, sa jeg. Jeg smilte til henne, så bøyde jeg meg frem, ga henne en god klem, før jeg skyndte meg ut. Blir det jul? Spurte Augusta. Jeg nikket. Jeg lover. Jo, det skulle bli jul, for Augustas skyld, og jeg trodde jeg visste hvordan jeg skulle få det til. Det var det 18. kapitlet. Kom tilbake i morgen, så får du et kapittel til.